Dette meg, Johanne, 30 år og single. Det første søndag I advent, og hele familien samlet I middag hjemme hos mamma og pappa. Noe nytt av Johanne? Nytt? Ja, sånn på privaten, mener jeg. Jeg har en kollega på jobben, ja, som single. Jeg vil bare at du skal finne noen, så du ikke så ensom. Du har ikke sett 30. Jeg ikke så ensom. Jeg har fått meg kjæreste. Men fy faen! Du løy på deg en kjæreste. Ja. Da må du få deg kjæreste. På 24 dager. På 24 dager. Jeg skal hjelpe deg. Det piece of cake.